Ja, kampen over, det ble 2-1. Det røyk helt på tampen her. Litt merkelig kamp. Dere styrer hele oppgjøret, og de skaper ikke stort, men likevel blir det tapp. Hvordan opplever du matchen? Nei, som du sier selv, vi styrer i hvert fall andre omgang. Første omgang litt rotete. Vi får ikke helt flyt, men andre omgang så har de så å si nada. Vi får utligningen vi kjemper for, og vil egentlig ha et mål til, men som... Det déjà vu-tanke fra Raufoss-kampen. Vi prøver å få en scoring, og de kommer og skårer, så... Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Er det liksom, føler du litt at nå kjenner du at opprykket kanskje ryker? Når det går galt i sånne her kamper, hvor det på en måte alt ligger til rette for 3 poeng, da? Nei, sjansene blir jo mindre, men du ser jo hvor jevn den avdelingen her er. Vi taper mot hverandre og vinner mot hvem som helst, så... Jeg tror ikke det har ryket ennå 6 poeng, det ikke så mye, men... Vi er fortsatt med. Men var det frustrerende når det på en måte aldri kom det målet? Det kom jo helt på slutten, men dere jobber jo lenge for å få løsninger. Ja, det er veldig frustrerende egentlig, men vi viser moral. Altså når vi først får scoringa, så må vi bli enda mer kyniske og passe på bakover også, at vi ikke tømmer oss helt. Vi burde lært fra Raufoss-kampen, men noen ganger så må man få 2 smeller før man reiser seg, og det var denne gangen, tror jeg. Lykke til videre. Tusen takk.